Ja, altså det klart, det jo et tungt lag da. Så vi må bare passe på at vi spretter unna det, tror jeg. Så går det bra. Jo, rundt 90 kilo med granit. Rolf 75 med marmor. Galskap. Med galskap, ja. André rundt 3-4,80. Så vi Freddy på 101, så vi klart, det jo noen kilo her. Bør de frykte kiloene, eller hva tenker du? Ja, det i hvert fall hvis Bernt setter inn en liten hoftesving, så kan det gå galt for den kombinerte gjengen, ass. Da Tim Hulsker i argentinske landslagstrøyer mot kombinert gutt her, Uruguay. Dette et rent og beintøft søramerikansk oppgjør. Kombinert som knallåpna i sin første kamp. De går litt for samme taktikk nå. Da tok de ledelsen tidlig mot Vålerengas kvinner, men det sprakk fullstendig etter hvert. Og Team Ulsker, de imponerte i sin første kamp. Team Ulsker som altså består av, forståelig nok da, Ulsker i det. Oi! For en mulighet, dobbelt mulighet. Omsettes ikke i mål. Ja, kanonsjanse der altså. Team Hulsker da, med Bernt Hulsker, André Sørum og Rolf Christian Larsen, skuespillerne, som vi kjenner fra heimebanen, imponerte voldsomt i første kamp. Kan kanskje ikke si at Bernt imponerte like mye, Erik. Han holdt vel i rundt 60 sekunder da, men han skåret et mål faktisk. Han skåret et mål, og da gikk han av. Til fordel for Fredo Santos, som står på sidelinjen nå. Se Bernt, god til å skjerme ball. Ja, sterkt gjort, sterkt gjort. Ja, nære scoring der, Bernt igjen. Nå begynner han allerede å halte. Litt grimaser også. Og nære scoring for Rolf Christian Larsen. Eller Eivind Brattskjær, som vi husker han fra, på Varg. Og etter hvert Ålesund. Og her kontrer Uruguay. Oi! Ja, det fint! Det vakkert spill faktisk av kombinert utøverne Bjørnstad og Andersen. Ja, en flott scoring. Ja. Får litt det onde øyet fra Hulsker der. Men det kan Hulsker bøte på ved å løpe litt. Kanskje ikke ved Hulskers største styrke om dagen. Nei, var vel ikke det han spilte heller i hvert fall. Ikke så langt. Enda ikke noe albur fra Hulsker. Nei, fin ball opp til Larsen her. Ja. Hulsker holder seg mer som sweeper nå. Larsen, bra avslutning, bra forsvart også. Av kombinert, lærte kanskje litt om det defensiv etter at de første match ble fullstendig rundspilt av Vålerenga damer, tapte 4-1. Så har kombinert nå med Espen Bjørnstad, Espen Andersen og Marte Frøseth da, som medieansvarlig i kombinert. Det de tre som utgjør laget der. Tror de har hatt en bra taktikk på siden første kampen, altså. Ja. De er gode nå. Se her, bra spill, nydig fotball. I kne på Hulsker på målstreken der. Ser mye bedre ut nå, kombinert landslaget. Litt i trøbbel nå. Ja, men de løser det bra. Spiller seg lekkert ut av forsvaret, faktisk. Hulsker prøver å tråkle seg gjennom. Bare fine dragninger der, men skuddet det blokkeres. Ja, det bra scoring. Det en strålende avslutning av André Sørum. 1-1. Finner åpning der. Et kompakt forsvar. Ser vi her. Knaller til på direkten, og den sitter. Det ikke noe tvil om at de to skuespillerne har en fotballbakgrunn. Det så vi for så vidt på tross av filmtriks i heimebane. Så kunne vi se der at de spilte fotball. Det en vist her. 1-1. Ok, ny jevn match her. Det morsomt. Og se på den dragningen fra Hulsker. Hulsker drar ut alt han kan nå. Er fremme og nær scoring der, Bernt. Godt å skjerme, Bernt. Kommer seg fint ut av den situasjonen. Dette bra. Christian Larsen her i hjørnet nå. På Bause med litt med kombinert, er det så litt som i første matchen, at det ser ut som at litt problemer med kondisen litt utover matchen, mister litt konsentrasjon, men her spiller de alldeles praktfullt igjen. Oi, og se på den feiringen der da. Det dagens feiring. Og et av de fineste målene faktisk, fullstendig utspilt til Hulsker. Du må få organisert laget ditt bakover, Hulsker. Jeg er ikke fornøyd, eller mener det hens i forkant av målet der. Da må du ikke se på oss, da må du se på dommeren. 2-1.
Ny lekker kombinasjon var det der mellom Bjørnstad og Andersen. Freddy Dos Santos kommet inn nå. Oi! Hulsker tar ansvar og utligner til 2-2. Ikke like bra feiring fra Bernt. Det skal vi kanskje være glad for, at Bernt ikke prøvde på... Ja, jeg tror det. Jeg tror det greit. Da hadde jeg begynt å lure på om vi hadde ambulanse utenfor her, hvis Bernt hadde prøvd på flikkflakk og salto. Vi inne I det siste minuttet av matchen. Det 2-2. Jeg har hatt en uavgjort kamp her tidligere, da, mellom Vålerenga damer og NRK TV 2. Den endte 3-3. Nå det 2-2 her, altså. Freddy Dos Santos. Han var god I første kampen. Blokkering på streken. Marte Frøseth kommer seg ned I forsvar også. 2-2 her. Freddy prøver Bernt å få opp tempo her. Ser ikke ut til å være preget av Achillesen, Freddy. Ja, der må han knytte skolissen da. Der det 2. Ja, Bernt drar seg fint unna første der. Og så det Freddy. Ja, bra forsvarsspill. Bra forsvarsspill. Det ikke mange sekunder igjen ut på her. Oi! Oi! Så ser Marte Frøseth det åpne målet. Det en praktfull avslutning. Og kombinert går opp I 3-2 her altså. Og nå har vi 3 sekunder igjen. Det det mest dramatiske avslutningen jeg har fått på en match her. For der det over. Der det over. Og kombinert slår tilbake etter tapet I den første matchen. Og vinner 3-2 mot Hulsker og kompani. Det var et prestisjeoppgjør. Sør-amerikansk prestisjeoppgjør der. Vi begynner med situasjonen her, hvor du ber om var. Det helt solklart. Skal vi se her nå. Ja, vi ser jo. Dette solklart? Nei, men det nok til at Ole Hermann skal ut til sitt sekretariat og få overordnet det på Majorstua til å se på bildene. Men vi ikke enige om at det ender med en riktig avgjørelse, for dette jo ikke hens. Jeg har fått den tilbake hvis ikke hånda hadde vært der, så den trillet ut til B, og det hadde vært mål. Så det blir ikke noe rana, men så klart, du kan vel si at det litt uheldig på målet som kommer imot deg, føler jeg kanskje. Vil du si at dette et justismord, og dommeren avgjør kampen? På mange måter ja, men å sitte her og være bitter når jeg... Det bedre å stå over det. Altså, jeg vet ikke om det har ikke den situasjonen der jeg litt uheldig for slutten der. Mm. Det hadde ikke oppstått hvis vi hadde fått et frispark med Hansen der. Da hadde jeg aldri vurdert og tatt noe el-fenomen og fint av si feilet på grunn av at jeg var litt for sliten da. Så det du sier det gøy å få ære, hun spilte bra, så det var... Du sier at det Borgan som burde ta saltoen for Hammel matchvinner? På mange... Ja, det, rett og slett. Ja. Og apropos salto... Imponerende? Jo, takk. Jeg synes det var litt lav, men litt sånn misfornøyd med utførelsen, men det får nå bare vei. Vi prøver å ta en bedre enn. Landinger, eller? Ja, generelt. Litt lite fart, litt vanskelig, litt liten bane. Så okay. Back in the days, når jeg var virkelig I form på skåringsfronten og sånn, typ 16 år, så da var den litt høyere.